Neste artist ut, han er vel en av de artistene som må kunne sies å ha fått både Sven Ingvars, Vikingarna og Flamingo inn med morsmelken. For Rune Rudberg, han vokste nemlig opp på et danselokale ved Trøgstad, der hans far var vaktmester, og han ryddet da ut etter de dansebandene som var og spilte der i helgene. Men Rune, han har jo fått sin egen stil da etter dette. Senere, så når han var 15 år, så spilte han i dansebandet Midnight, og kom seg frem på scenen på 15 centimeter høye platåsko, hvis dere husker den tiden, og sang seg rett inn i utallige små pikehjerter. Så utdannet han seg til biloppretter og lakkerer, kjørte lastebil et par år, og det er først av de to siste årene at han har livnært seg på musikk. Han har sunget seg ut mot havet ved utallige anledninger, men uten at han da selv, ifølge ham selv, har hørt Edvard Fliflet Breiens versjon av Ut mot havet, så har han nå lettet fra havoverflaten, kommet seg opp i luften og er på vinger over Europa. Og hans bidrag, Vinger over Europa, den handler i all korthet om en due, en hvit sådan, som flyr over Europa og hva den ser på sin ferd. Vi kan vel kanskje si at den ser det hele et litt historisk fugleperspektiv da, kanskje. Melodi D, Vinger over Europa, den er komponert av Nick Borgen. Teksten er signert Arve Sigvaldsen, og på scenen med eget band, altså Rune Rudberg. Svever du ut, fred er land.
En populær herre, Rune Rudberg, nå også som tryllekunstner, altså.